Denne artikkelen kan utvides med tekst oversatt fra Wikipedia på kinesisk om drapet på Abbot Choi. Abbot Choi Tinfeng. Født 11. juli 1994. I britisk Hong Kong. Døde den 21. februar 2023, 28 år. I Hong Kong. Dødsårsak, myrdet. Nasjonalitet, kinesisk. Yrke er motemodell, filantrop. Kjent for drapsoffer, karriere som motemodell og filantrop. Ektefellen er Alex Kwong Kongshi. Tidligere Kristham på dødstidspunktet. Vielsen ble holdt i 2016, men ekteskapet var ikke lovlig registrert. Barn 4, en sønn og en datter med Kwong, en sønn og en datter med Tam. Den 24. februar 2023, tre dager etter at hun ble meldt savnet, ble en 28 år gammel sosialist og modell fra Hong Kong ved navn Abbot Choi funnet drept med sin hodeløse kropp oppdaget i en landsby i Taipeo, en forstad i Hong Kong. Etter sigende var noen av kroppsdelene hennes gjemt inne i et kjøleskap, og noen av dem ble tilberedt. Ifølge politiet har totalt 7 mistenkte blitt arrestert så langt for drapet på Choi, bestående av hennes tidligere ektemann, hennes tidligere svigerforeldre, hennes tidligere svoger, den påståtte elskerinnen til hennes tidligere svigerfar og to andre. Undersøkelser pågår for tiden. 24. februar 2023, tre dager etter forsvinningen, ble det hodeløse liket av 28 år gamle Abbot Choi oppdaget i et Taipeo landsbyhus i Hong Kong. Etter sigende var noen av kroppsdelene hennes gjemt inne i et kjøleskap, og noen av dem ble tilberedt. Politiet klassifiserte derfor saken som drap. Choi ble meldt savnet etter at hun ikke klarte å hente datteren fra skolen, som hun vanligvis gjorde, og hun gikk sist inn i bilen kjørt av sin innleide sjåfør, som også er hennes tidligere svoger. En kjøttskjæremaskin og elektrisk sag ble også funnet på åstedet, ifølge politiets uttalelser til pressen. Ifølge nyhetsrapporter debuterte Choi først som influenser før hun senere utvidet karrieren til mainstream media. Hun var kjent som et moteikon som kunne mikse og matche plagg på måter som gjorde henne til en trendsetter, og hun hadde mer enn 100 000 følger på Instagram. Hun deltok også regelmessig på Paris Fashion Week og hadde blitt omtalt i flere magasiner, inkludert Elle, Harper's Bazaar og Vogue. Mindre enn 2 uker før hennes død ble Choi omtalt på forsiden av mote- og luksus-livsstilsmagasinet El Officiel Monaco. Som den eldste av 3 døtre vokste Choi opp i en velstående familie som drev en byggevirksomhet som hadde forbindelser med virksomheter i Kina, og hennes personlige formue var mer enn $100 millioner. Choi engasjerte seg også i filantropi ved å være med på å grunnlegge Paoms Charitable Organization, en gruppe dedisert til å hjelpe hjemløse dyr. Undersøkelser. Etter at drapet på Choi ble kjent, arresterte politiet først 3 mistenkte 25. februar 2023, en av dem var Choys tidligere svoger Anthony Kwong Kongkit, som var hennes innleide sjåfør, mens de 2 andre var foreldrene til den første mistenkte, som begge pleide å være Choys svigerforeldre, før hun skilte seg fra sin første ektemann Alex Kwong Kongshi. Choi giftet seg med Alex Kwong da hun var 18 år gammel, og fikk 2 barn i løpet av deres 3 år lange ekteskap, før det endte med skilsmisse på en ukjent dato. Etterpå giftet Choi seg med sin nåværende ektemann, Chris Tam, er grunnleggeren av restaurantkjeden Tamya Yunnan Mixian, og hun fikk 2 barn til med Tam. Til tross for skilsmissen opprettholdt Choi et nært forhold til sin tidligere ektemann og hans familie. Etter en byomfattende menneskejakt av politiet, med en belønning på omtrent $2 millioner, ble Alex Kwong senere den 4., som ble arrestert, etter at han uten hell, ved forsøkte å unnslippe Hong Kong med båt.
Det ble påstått at Choi-stø var mastermind av hennes tidligere svigerfar, Kwon Kau, en tidligere politimann, som tidligere var anklaget for voldtekt. Motivet ble antatt å være et resultat av en pengekrangel, og en luksusleilighet som ble antatt å være kjøpt av Choi, før hun la den under sin tidligere svigerfars navn. Luksusleiligheten ligger i kaduriet Hill i Kowloon Tong, en av Hongkongs mest prestisjefylte adresser, og nabolaget er hjemmet til noen av byens rikeste mennesker. 26. februar 2023 fant politiet Choys avkappede hode, og flere av ribbeina hennes i en gryte ble kokt til suppe. Samtidig arresterte politiet en femte mistenkt i forbindelse med drapet, en 47 år gammel NG Shi Wing, en elskerinne av Kwon Kai. Hun har hjulpet til med å skjule Alex Kwong, før hans tilsynelatende forsøk på å flykte fra Hongkong. Søket etter de andre savnede hender, overkropp og andre kroppsdeler pågikk fortsatt. Mer enn 100 offiserer ble mobilisert for å søke etter de andre savnede kroppsdelene. For tiden søkte politiet, gjennom Northeast New Territories deponi, i Takwu Ling, etter de manglende hendene og overkroppen. De avhører også landsbyboerne for å søke mer informasjon som trengs for å løse saken. DNA-testresultater avslørte i mars 2023 at det gjenvunnede hodet tilhørte Choi. 27. februar 2023 fortsatte politiet med drapsanklager mot Alex Kwong, hans bror, og hans far, mens de siktet Alex Kwongs mor for å ha pervertert rettferdighetens gang. Alle de fire mistenkte, som offisielt ble siktet i retten, ble nektet kausjon og ville bli holdt i varetekt i påvente av etterforskning. Sakene deres er utsatt til 8. mai 2023. NG ble siktet for å ha medvirket til en drapsmistenkt, men hun er for tiden løslatt mot kausjon. Ikke bare det, det kom frem at Alex Kwong var en mistenkt bak 7 påståtte tilfeller av tyveri, som skjedde i nesten 10 år, før Choi ble drept, og hadde en gang unndratt seg, til tross for at han var planlagt å møte i retten i 2015. Derfor ble Kwong også tiltalt i retten for disse sakene. 2. mars 2023 ble en sjette mistenkt, 41 år gamle Lam Shun, arrestert, mistenkt for å ha hjulpet og medvirket til at Kwong rømte Hong Kong med båt. Lam var ansatt i et yachtutleiefirma. Lam, som ble siktet 6. mars, ble innvilget kausjon. En syvende mistenkt ved navn Irene Pen Haiyin, en 29 år gammel hongkonger og venn av Alex Kwong, ble også arrestert i Shenzhen, Kina. Den 7. mars for å ha medvirket til Kwong da hans forsøk på flukt fra Hongkong, og hun ble overlevert til Hongkong-myndighetene. Pen ble siktet 8. mars, og senere innvilget kausjon på HK$50,000, men hun fikk et reiseforbud for å hindre henne i å forlate Hongkong. I henhold til lovene i Hongkong bærer en dom for drap den obligatoriske straffen på livsvarig fengsel. 43. Opprinnelig var dødsstraff den eneste lovlige straffen for drap i Hongkong før den ble fullstendig avskaffet i 1993, slik at dommere i stedet kunne pålegge livstidsdommer som tillatt straff for drap. 44. I en annen utvikling av saken begjærte Choys mor en rettskjennelse for å forby Kwong Kau å selge eiendommen knyttet til datterens drap, og søke en erklæring om at datteren hennes var mottakerens eier av leiligheten. Mistenkte 1. Alex Kwong Kongshi, 28, Choys tidligere ektemann, sikte for drap. 2. Anthony Kwong Kongkit, 31, han er Alex Kwongs bror, og Choys tidligere svoger, sikte for drap. 3. Kwong Kai, 65, Alex Kwong og Anthony Kwongs far, Choys tidligere svigerfar, sikte for drap. 4. Jenny Lee Suihong, 63, Alex Kwong og Anthony Kwongs mor, Choys tidligere svigermor, sikte for å ha pervertert rettferdighetens gang. 5. NG Shi Wing, 47, Kwong Kaus elskerinne, sikte for å ha hjulpet en drapsmistenkt. 6. Henry Lam Shun, 41,
Alex Kvongs venn, sikte for å ha medvirket til en drapsmistenkt. 7. Irene Pønn Heijin, 29, støtter en drapsmistenkt. Svar. Saken om drapet på Choi brakte sjokk til hele samfunnet i Hongkong, i tillegg til å skape overskrifter internasjonalt. Den høyprofilerte karakteren av forbrytelsen har også brakt frem i lyset flere beryktede drapssaker som skjedde tidligere, inkludert seriemorderen Lam Kurwan, opprinnelige dødsdom, ble omgjort til livsvarig fengsel, Bremer Hill-mordene i 1985, der fem ungdommer ble dømt for å ha drept de to ofrene, med to som ble fengslet på ubestemt tid, og tre sonet livstidsdommer, og Hello Kitty-drapssaken i 1999, hvor tre personer ble dømt til fengselsstraffer på mellom 18 år og livstid. Hongkong-skuespilleren Aaron Kwok og kona Mooka Feng ble angivelig knust over dødsfallet til Cho, som var nære venner med paret, og de tilbød kondolanser og beskrev henne som en god venn. Choys nåværende ektemann, som hun hadde to barn med, nevnte at Choys er kone og mor til barna, som ofte var oppmerksom og omsorgsfull for familien, og uttalte at han ville ta vare på barna, inkludert sine to stebarn. Choys svigerfar betraktet henne også som en datter, som ikke var hans egen, men som han prikket på. På samme måte hyllet Choys mor også sin eldste datter, og snakke om de gode minnene hun delte med datteren, da hun beskrev som filial. Mens tusenvis av fans og nettbrukere over hele verden tilbød kondolanser for offeret, uttalte noen nettbrukere fra Kina at gjerningsmennene fortjente dødsstraff ved å myrde Cho, og var skuffet over det faktum at det ikke var aktuelt i Hongkong til tross for Kinas fortsatte bruk av dødsstraff for alvorlige forbrytelser. Skolen der Choys barn gikk, uttalte også at rådgivningsmøter ville bli gitt til barna hennes og eventuelle andre studenter som var berørt av forbrytelsens forferdelige natur. Ritualet for å vise respekt for Choi ble holdt 11. mars 2023. Samfunnet i Taipei-OS Lung Mai Vil Lage, hvor de fleste av Choys lemlestede kroppsdeler ble gjenopprettet, la også planer om å utføre taoistiske ritualer for å roe ånden til den avdøde, på grunn av den forferdelige og tragiske naturen til hennes død. Choys familiemedlemmer og venner samlet seg utenfor åstedet for å vise respekt. Politiet holdt også en pressekonferanse, der de forsikret publikum om at de ville gjøre en innsats for å sikre at rettferdigheten blir oppfylt til det fulle for offeret og hennes familie. De uttalte også at ved hjelp av GPS-poster og CCTV-opptak var de i stand til å løse saken.